På grund av gode gjerninger. Men på grund av ditt verk, Jesus. Takk, Jesus. Håh, at vi får lov bare å leve vårt liv til din ære. På grund av din ufattelige nåde. Som du har fullført i oss. Gjennom ditt verk, Jesus. Takk, Jesus, at du ropte ut. Halleluja. Det er fullbrakt. Yes. Halleluja. Amen. Takk, Jesus. Det er en grunn til at jeg vil at du skal ha med deg Bibel på møte. Jeg ber om at du skal love Jesus at du skal begynne å ta med deg Bibel på møte. For dette er sverdet ditt. Dette er åndens sverd. Og jeg beklager hvis jeg tråkker på noe tær, men mobilen er ikke et sverd. Dette er sverdet. Dette er det vi slåss med. Dette er det vi holder høyt. Ordet som er gitt til hver trone som et våpen. Dette er sverdet ditt. Så begynn å lære deg å bruke Bibelen igjen. Begynn å ta tak i disse sidene. Det har reddet livet mitt så mange ganger. Det har reddet ungene mine når de har hatt mareritt. Så har de tatt med seg mammas Bibel. Ikke noe drømmefanger hengende på veggen et eller annet sted. De har tatt med seg mammas Bibel. Det er en kraft i dette sverdet som kløver marg og bein. Det er en kraft i det her. Og igjen, hvis vi skal ha tilbake kraften i menigheten, så må vi få inn Bibelen. Igjen. Få med boka og lære oss å bruke den sånn som den meningen skal brukes. For det er et sverd som kløver. Og jeg ser at det er en sånn, det er så vanskelig for folk å bruke Bibel. Og de sier, ja, men du skjønner, Solfrid, jeg rekker ikke å slå opp. Jeg rekker ikke ditt og datt, så jeg gidder ikke å ta med Bibel. Det er så mye enklere. Ja, men da får vi predikanter siden å komme ned fra vår høye hest og vente til du finner frem. Vi har tid til det, til å hjelpe hverandre, til å finne fram i Bibelen. For det er sverdet som du trenger til denne tida som er nå. Det er ikke noe annet enn Guds ord som kan hjelpe oss. Det er ikke noe annet enn at vi kan svare med det som Bibelen sier. Jesus sa ganske så klart og så tydelig hva Bibelen sa når angrep kom. Hva Bibelen sier. Det hjelper ikke hva du føler, det hjelper ikke hva du tenker, det handler ikke om oss dette her i det hele tatt. Det handler om han som er ordet. Ordet ble kjød og tok bolig iblant oss. Ordet kom ned og fikk kjøtt og bein. Ordet, skriften, disse bokstavene her, de er levende, og det er de vi løfter høyt opp når det er noen ting. Hvorfor er vi samlet? Vi er samlet om Jesus Kristus, han som er det levende ord. Jeg kjenner på en sånn der, jeg mener ikke å drive, og jeg skjønner at du synes det er greit med en iPad og duppedingser, og jeg ser predikanter, de har alt det her, men det er ikke noe som kan erstatte denne boka her. Folk dør for denne boka. Folk gir livet sitt for denne boka.
Folk, hvis du leser litt historie rundt deg, så vet du at i en pitte liten menighet, et eller annet forsamling et eller annet sted, så tar de vare på kanskje fordi de har en side av Bibelen, og de leser og de leser og de leser og de leser og de helt, har du en hel Bibel? For de forstår kraften i det å forkynne og preke ordet, og det er der alt ligger. Og vi kan føle alt vi orker. Jeg vet ikke hva du har følt denne helgen her. Jeg vet ikke nesten hva jeg selv har følt denne helgen her. Men vi må ha beina planta, og når vi kjenner at ting blir urolig, så må vi løfte åndens sverd. Og det er Bibelen. Det er ikke noe annet enn Bibelen. Det er det som setter i frihet. Og det er ikke noe annet vi skal forkynne her. Jeg orker ikke å forkynne mine egne meninger. Og jeg har sikkert masse artige historier og alt mulig, men hvis ikke det er backa opp rundt Guds ord, så kan det ikke, så holder det ikke. Kjære Jesus. Det er som en sånn åndelig kjennepreken. Du får bare ta den. Altså, Åge Ålerskjær sa, hvis skjorta passer, så ta den på, sa. Jeg synes det var veldig bra sagt, ja. Takk, Jesus. Kjære Gud. Når Gud åpenbarer seg, så åpenbarer han seg på en sånn måte at du opplever sånn som det her, at folk faller på sitt ansikt. Guds nærvær er så hellig. Det er så hellig at vi har ingen rett til å røre ved det. Vi har ingen rett til det, noe, don't touch his glory. Don't touch his glory. Ikke tull, ikke bøll med nærværet. Ikke vær så opptatt av hva du selv opplever, at du ikke ser nærværet, at du ikke ærer nærværet og Guds nærværet, og den helligheten da Moses sto framfor den brennende busken. Den som aldri brant opp, så sier Gud, ta av deg på føttene, for du er på hellig grunn. Det er hellig når vi kommer sammen. Vi er de hellige. Og når vi samles på denne måten her, sånn, så er det en hellighet som gjør at så lenge vi holder hjertet vårt rent, og så lenge vi bevarer vårt hjerte framfor alt vi bevarer, framfor tradisjoner, framfor alt annet vi holder på med, vi bevarer et rent hjerte innenfor den levende Gud, så skal vi vite vi står på hellig grunn innenfor en hellig Gud som ønsker å møte oss personlig. Som ønsker å fylle oss personlig, og jeg noen ganger så tenker jeg at han gidder. Jeg beklager at jeg snakker rett ut fra leveren, men jeg må bare gjøre det. At han gidder noen ganger, sånn som jeg holder på. For han er hellig. Og det vi må bare erkjenne hele veien, hans hellighet og hans renhet, det er det eneste som kan sette oss i frihet. Det er hans blod, hans liv. Det at han ga livet sitt for at vi skulle få lov å leve et hellig liv. Det er bare han det handler om, det er ikke oss. Og det er noe med det, altså, vi må jo komme over oss selv, vi må jo slutte å være så navlebeskuende, og vi skal ha, og jeg skal ha, og det er, og Gud velsign meg, og Gud velsign han, og Gud velsign ditt og datt. Gud jobber ikke for deg. Du må gjerne komme med ønskelista av det, men vit hvem som er Gud. Vit hvem som er hellig, vit hvem som er Herre. Hvem er det som er Herre i livet ditt? Og bøy deg for han. Vi synger sanger om å bøye kne. Jeg tror vi skal gå mer tilbake til å bøye kne igjen. Og jeg skjønner at ikke alle har gode knær. Så skaff deg pute deg eller et eller annet. Men å bøye hjertet inn for Gud. Takk, Jesus. Jeg har nesten ikke lyst til å gå inn på prek. Kjære Gud. I går kveld så var det folk som opplevde å møte Gud på en så kraftig måte. Og det er noe av det vakreste jeg vet. Det er noe av det skjønneste jeg vet. Det er det eneste grunnen til at jeg reiser og beveger meg og eventuelt står her. Og så det er det eneste grunnen. Det er fordi jeg får se at mennesker, ikke bare jeg, men mennesker får lov å få et møte med Gud. Det er noe av det viktigste og det vakreste og det sterkeste av absolutt alt du kan tenke deg.
Det å få en personlig erfaring med den levende Gud, det er ingenting som kan erstatte det. Og når du har sett han, når du har følt han, når du har kjent han fysisk på kroppen, så går du ikke derifra. Hvis det bare er et hodekunnskap og bare ting som vi legger til rette, så er det bare ting, og det faller til grus. Men når du har møtt den levende Gud, når han har berørt deg fysisk, på en sånn måte at du ikke kan snakke det bort. Du kan ikke si det var masse suggesjon. Du kan ikke si at du var stresset. Du kan ikke si noe at jeg hadde blodtrykksfall eller et eller annet. Du kan ikke skylle på noe annet enn han. Jeg hadde en samtale med... Jeg bare prater, så får du bare sitte og høre på. Mora mi er min store helt. Litt av terte, stor helt. Jeg skulle ønske jeg fikk han med meg opp hit, sånn at dere virkelig fikk møte. For det er krutt, altså. Men i hvert fall, jeg har fortalt før, og jeg får lov av mamma å fortelle mammas historie. Men jeg har fortalt før hvordan mamma, hun ble jo en alkohol- og pillemisbruker, og ble faktisk helt ødelagt, og så møtte Gud så kraftig. Og han løste med en gang. Ingen abstinenser, ingenting, og det er jo bare helt utrolig, det er et mirakel, og jeg skal ikke ta den historien her nå. Men om mamma har blitt bevart hele veien, og har ikke hatt noe sprekk, har ikke hatt noe fall, ikke noe som helst, og bare blitt bevart, så utrolig, og hun er patriarken i vår familie. Hun er den som ber for alle. Hun er den som alltid er med. Jeg er så stolt av mora mi, rett og slett. Og mamma er skjems over... Skammer seg, heter det kanskje, over fortiden sin, men hun har ikke noen grunn til det, for hun har vasket rein i Jesu blod. Men jeg satt og pratet med her, for jeg var så, kan du si, når jeg reiser så mye, så må jeg liksom være nøye med tiden min og forvalte tiden min, så jeg hadde bestemt meg at jeg skulle ha sånn mor og datter runde. Så jeg hadde bestemt meg at jeg skulle ha mor og datter runde da med min yngste, Dina, på 17, og... Hun sa så kryp på skolen at hun hadde ikke tid til å gjøre det de ba om, fordi at hun skulle på date med mamma. Og det er så godt det å kunne bare ha den tiden der. Og så skulle jeg da ha det også med min eldste, så hun er 25, eller blir 25 nå i april, at vi skulle ha det, og den var også høyt på prioriteringslista, og vi fikk jo til det også. Men så hadde jeg det jeg vil ha en med min egen mamma. Så jeg inviterte meg med mamma ut på lunsj. Så vi sitter der og prater, og den lunsjen ble jo lang. For det er godt å være søstre i ånden, samtidig som vi er mor og datter. Og vi satt der og pratet, og så sier jeg, mamma, hva var det egentlig som skjedde? Fordi at mamma var frelst som barn og tenåring. Mamma ble døpt i vann i Philadelphia i Drammen. Og mamma reiste rundt i fengsler og sang og preka og vitna. Hun var ivrig i ungdomsarbeidet. Hun var en av de som virkelig sto i mamma. Mamma hadde og har lederegenskaper. Mamma var en som folk fulgte etter. Men så var det så strengt på den tiden der. Det var veldig strengt. Mye regler, mye ting og tang som gjorde at det var ikke så lett å være ungdom da. Og en del mennesker forteller jo om det at akkurat den, for hun er jo da i dette kullet som Egil Svartdal og disse her, og de også forteller jo historier om hvor vanskelig det var egentlig å vokse opp når det var så ekstremt strengt i den pinsesettingen som var da. Det var veldig mye som var forbudt. De var så opptatt av det hellige at de vippet liksom helt over. Du hadde ikke lov til å gå med neglelakk, du hadde ikke lov til å spille med plekter, du hadde ikke lov til, altså det, de hadde de utroligste regler og ting og tang, og det er en tid som, ja. Men i hvert fall, mamma falt hun fra. Hun fant seg en kjæreste som ikke var frelst, gifta seg med han, altså pappaen min. Trodde at hun skulle kunne klare å synge litt fine sanger på kammerset og litt sånn forskjellig, men han likte ikke at hun sang kristne sanger, og så videre, og så videre, og så videre. Så hun ble sakta, men sikkert bare dratt ut og bort. Og så kom livet, og så gikk det skeis. Rett og slett, alt sammen. Men så jeg spurte mamma, hva tror du var grunnen til at du falt fra?
grunnen til at du valgte å gå bort ifra det du hadde lært. Ja, nå har jeg sett kikket på meg litt og litt sånn, og så sier jeg at kan det være at du aldri noensinne opplevde å bli døpt i den hellige ånd og kjenne og smake og oppleve fysisk Gud? Så så på meg og sier, ja. Hun hadde ikke hatt en eneste personlig erfaring med den levende Gud. Hun hadde ikke hatt den fysiske, hun hadde hatt det her. Var en del av gjengen, det var kult, det var stilig, det var du. Alle kunne høre, hun kunne synge, hun kunne spille, ba. Alt det her. Hun var med i hele miljøet og alt det her, for det var jo det de gjorde. Men hun hadde ingen personlige erfaringer. Så det er noe av det første jeg gjør når jeg møter et menneske nå, er å rett og slett bare prøve å få dem til å bli enige, så at vi kan be om at Jesus skal møte dem fysisk. Fordi Gud er veldig fysisk. Han er veldig nær og veldig fysisk. Han er ikke bare en teori. Han ønsker faktisk å røre ved våre kropper. Den hellige og levende Gud ønsker å røre ved oss. Og han gjør det på veldig mange forskjellige måter. Noen kjenner det på den måten, og noen kjenner det på den måten. Og er ikke de ene som er mer riktige enn det andre. Men det viktigste er at du faktisk kjenner at Gud rører ved deg. Og når du har blitt rørt ved av den levende Gud, så blir du aldri mer den samme. Du kan ikke si at ja, nei, det var bare en følelse på et eller annet møte. Du kan ikke fornekte ham når han har rørt ved deg på den måten der. Og det er i ungdomsarbeidet Philadelphia kirken i Holmestrand, der er det jo full fart, og de ungdommene som kommer dit, når de vil ha, på en måte, når de ønsker at ungdommene skal ha gode erfaringer med Gud, så henter de meg. Så du må komme, for du må be for dem, at de mottar den hellige ånd, at de får lov å få en berøring. Og så kommer de med ufrelste folk, og det første jeg gjør med dem, jeg sier, har du lyst til å bli kjent med Gud? Har du lyst til at han skal røre ved deg? Jeg hadde en, og det har jeg fortalt om før, og han er utrolig herlig. Han kom, og så var han litt usikker. Han hadde hørt på preka og hørt på alt mye der. Jeg tror han kanskje var, jeg vet ikke om han er en 15, 16 eller noe sånt. I hvert fall hadde hørt på preka og sånt, og satt jo der og lurte på, ja, jeg er litt usikker på det her. Men så inviterte jeg, så hadde du kommet, så du vil lov å, så skal vi be for deg? Ja, han var jo med på det meste, han. Så han sto der da, litt sånn på siden, og så sto han da med hendene i lomma. Ikke sant? Og litt med hetta på, og litt sånn, sånn som de gjør disse ungdommene. Du må bare vende deg til det, for du kommer til å møte mange av dem. Og han sto jo der liksom med hendene i lomma, så jeg sier til henne at jeg tror du bør ta hendene ut av lomma. Og han kikket på meg og tenkte, liksom, fordi at han trodde kanskje at det var liksom noe med det at vi var hellige, at vi var i en kirke, eller at det var liksom noe sånn. Så ser jeg at du må gjerne ha hendene i lomma så mye du vil. Ellers, det var bare det at du skjønner det at det som nå kommer til å skje, da tror jeg du kanskje trenger å ha frie hender. Og han kikket på meg bare. Så sier jeg, er det greit at jeg ber for deg? At jeg, er det greit? Vi spør. For dette er mennesker. Det er ikke alle som synes det er greit vi legger hendene på. Så jeg spurte, er det greit om jeg legger hånden min her og ber? Ja, helt greit. Og så kommer Gud, og Gud bare slår han i bakken. Og han hadde aldri opplevd noe sånt før. Og det var vakkert, han slo seg i uke, men han bare falt over ende, og vi var jo flere da, sånn at det var jo, så vi fikk jo tatt vare på han. Men han ble jo liggende der, under Guds kraft. Og du kunne se at han hadde det så utrolig bra. Og etter hvert da, så begynner han liksom å åpne øya og se seg litt rundt, og da passer jeg på å være der, så han var liksom litt sånn, så bare sier jeg, går det bra? Liksom, det der, det var Gud. Og så bare sa det at vet du skal bare slappe av, du har ikke dummet deg ut, ingenting. Bare slapp helt av, du kan få lov å reise deg akkurat når du vil, for du bestemmer selv. Hvis du har lyst til å ligge her, så gjør du det, hvis ikke så kan du reise deg. Og denne gutten, han reiste seg nå etter hvert, og etter det her er han blitt blant de mest trofaste på alt av møter. Han er med på alt.
Han, du får han ikke bort fra møtene. Han blant de mest trofaste alle, og han har da gaven at han i forhold til film og teknikk og alt mulig sånn forskjellige ting og tang, så han bidrar med absolutt alt han kan. Han en brennende kristen fordi han har fått møter med Gud. Og det noe med dette her med at når du inne i et Guds nærvær, så gjør det noe med deg. Det skal gjøre noe med deg. Så for dere som hadde en erfaring med han Hellige Ånd i går, så vit at det faktisk så hellig og så vakkert og så rent. Og han rører ved deg fordi han elsker deg. Ikke først og fremst for at han vil forandre deg, men det fordi at han vil ha din oppmerksomhet. Ok. Hvilken som helst slags type bibel? For nå, har du ikke bibel, så må du si å skaffe deg det. Lær deg å lese den. Få noen til å lære deg hvordan du skal lese den, for det at du begynner ikke bare på side 1, det ikke en vanlig bok. Det 66 bøker. Snakket i går om Hellig Ånd. Disse 9 måtene han åpenbarer seg på, da. Ild og vind og olje og vann og due og dette som et seil og olje og så videre. Og jeg har lyst til å snakke pitte grann om dette her med Hellig Ånd. Hellig Ånd jo egentlig bare Guds nærvær. Det ikke noe annet enn det. Det bare det at vi har ikke han fysisk til stede, men vi har hele hans ånd, hele hans nærvær, hele hans fylde. Og skriftstedene, og hvis ikke du har, hvis du liksom ikke har med deg noe, du tenker du har lyst til å notere, så det noe du bør ta fram notatsaker, sånn at du kan notere bibelverser, for vi skal ha noen bibelvers i dag også, ser du? Det jeg snakket om Moses, det trenger vi ikke å slå opp nå, for det. Men hvis du noterer, så det i andre Mosebok. Kapittel 3, vers 1-6. Der står det om hvordan Moses, han var jo da, han hadde jo dette kallet om å føre folk ut av Egypt, og så redde millioner av mennesker. Og han var ute i ørkenen, så en brennende busk som ikke brant opp. Det jo, jeg vet ikke hvor ofte du ser busker som brenner, som ikke brenner opp, men for han ble det såpass at han gikk bort og fikk da et sterkt møte med Gud. Han kunne ikke gå inn i kallet sitt før han hadde hatt et møte med Guds ild. Du må innom ilden før du kan gå ut i det som Gud har bestemt for deg. Så han har et sterkt møte med Gud og Guds nærvær. Da skal vi bare lese litt om forskjellige steder hvordan Gud har møtt folk. Så vi skal i 2. Mosebok kapittel 13. Skal vi se. Det å lese i Gamle Testamentet faktisk veldig spennende, skjønner du, hvis du bare tar deg tid til det. Ikke sant, Lasse? Ja, takk Jesus. 2. Mosebok kapittel 13, så har du da hvordan Gud var sammen med sitt folk, og da står det fra vers 21, så står det, og Herren gikk foran dem om dagen i en skystøtte for å lede dem på veien, og om natten i en ildstøtte for å lyse for dem. Slik kunne de dra fram både dag og natt. Skystøtten vek ikke fra folk om dagen, og heller ikke ildstøtten om natten. Guds ledelse var altså i denne skystøtten og i ild. Altså når det var mørkt og de ikke kunne se, så sørget Gud for denne ild. Søylen som sto og lyste opp, sånn at de likevel kunne være i bevegelse. Og ikke nok med det at det var for å lede dem, men det var også for å beskytte dem. Det var en sterk beskyttelse, fordi at hvis man leser hele kapitlet her, så ser du at de som prøvde å forfølge dem,
De så faktisk, de kunne ikke se Israels folk, for de ble dekket av skyen, de ble dekket av denne ildstøtten, de hadde ikke mulig. De så noe annet fra den vinkelen enn Israels folk så fra sin vinkel. De så ild, og de så skyen, men de som var utenfor så ikke den biten. De så jo bare helt andre ting. Og det mange ganger det at folk kanskje kan se ting forskjellig. Men det viktigste at man ser det som sannheten, at både skystøtten og ildstøtten, de var der, og det var vanlig for dem. Jeg vet ikke om du pleier å ha veldig mye sånne ildstøtter om natta som står der og tenker, her er jeg for å beskytte deg. Titei. Eller en eller annen sånn skystøtte da, som liksom sånn, kom igjen, følg etter meg. Jeg vet ikke, det er ganske fint vær i dag. Jeg vet ikke hvor ofte du ser sånne ting, er det normalt? Det var veldig normalt for dem. Det var så normalt at de tenkte ikke over det til slutt. De var så vant til å ha det rundt seg at de tenkte ikke over det. Men det var Guds måte å beskytte og lede. Så det er noe med Guds personlighet å gjøre. Guds personlighet er overnaturlig. Guds personlighet, der har vi dette her med både ånd og vann og olje og alt dette her, altså forskjellige symboler. Men vi har dette med denne ilden, det er gjennomgangsfiguren gjennom. Når Gud åpenbarer seg, så åpenbarer han seg i ild. I tornebusken, men også da når han leder Israels folk, sant? Og så har vi i 2. Mosebok 19, ja, vi kan ta det. Vi må nesten ha det med. Det er ikke så langt fra 13 til 19, er det? Takk, Jesus. Her inviteres Moses og egentlig hele folket til å ha et sterkt møte med Gud. De blir invitert opp på Sinai berg og på fjellet. Og det som da står, skal vi se, jeg har notert meg, 2. Mosebok 19, vers 18-20, det står der da. Der ja. Hele Sinai berg, altså hele dette fjellet, sto i røyk, fordi Herren var steget ned på det i ild. Røken steg opp som av en smelteovn, og hele fjellet skalv. Det er voldsomt. Hornets tone økte i styrke og ble stadig sterkere. Moses talte, og Gud svarte med høy røst. Og Herren steg ned på Sinai berg på toppen av fjellet, og så kalte Herren Moses opp på toppen av fjellet, og Moses steg opp. Han ble kalt inn i Guds nærvær, og Guds nærvær var her også igjen, brukes dette bildet, ild. Den Gud som svarer med ild er Gud. Den Gud som kjennetegnes med ild, det er Gud. Og så tenker vi, ja, ild til dom. Nei, men du skjønner, ild er ikke bare til dom. Ild er for å rense oss. Kan du si, hvis du har hatt en gullring eller lignende, du kan rense den i alt mulig rart, men hvis du renser den i ild, så får du rense alle de innerste, minste krokene, du får rense alt sammen. Det har noe med at det er en renselsesprosess med det å møte Gud, fordi han er hellig. Han er rein. Vi har dette her på, i første kongebok 18. Vi trenger ikke å ta det for tida sin skyld, for nå har jeg brukt masse tid og på noe helt annet. Der er jo det at på Karmelfjell, der er det da profeten som rett og slett bare beviser hvem som er Gud. Helt klart og tydelig med den Gud som svarer med ild. Så kommer da en ild ifra himmelen og bare fortærer bare et svært offerhev med vann og med okser og jeg vet ikke alt, det er bare vuff, så er det vekk. Du kan lese igjen og igjen og igjen gjennom hele Gamle Testamentet, så kan du lese at Gud åpenbarer seg med ild. Blant annet. Men det er et kjennetegn på han, sant? Og så tenker du, noen av dere sitter og tenker, ja, men Solfrid, dette har jeg hørt før, ja, men vet du hva, det er folk her som ikke har hørt det her, og dette trenger vi faktisk å holde fast på grunnvollene. Hva sier Guds ord om disse tingene? Hvor er det vi finner disse manifestasjonene? Hva er det som egentlig stemmer her? Finnes det i Guds ord, så eksisterer det. Finnes det ikke der, så kan det hende eksistere likevel. Hadde Moses lest om brennende tornebusker mange ganger i skriftrullene før han kom dit? Nei. Det med å dele Røde Havet, var det noe som hadde skjedd før? Nei, niks.
Så det er greit å gjenkjenne det da, selv om vi ikke skjønner alt det. Vi må jo til Esekiel. Favorittstedet til kjæresten min, tror jeg. Esekiel. Kjære Jesus. Takk, Jesus. Profeten Esekiel, det det gamle testamentet. Og her faktisk en beskrivelse av Guds nærvær og av Guds hellige ånd, som bare helt vilt. Hvis du klarer å se ting i bilder, så bør du se godt etter. I Esekiel, vi tar ifra... Ja, vi gjør det, gjør vi ikke det? Jeg må bare sjekke. Jeg skal ha en liten styremøte med meg selv her. Ja, vi har tid til det. Du er jo her. Vi tar ifra kapittel 1 først. Her har han et syn. Og det faktisk ganske normalt å ha syn når man går med Gud. Man trenger ikke å være profet for å ha syn heller. Det normalt at Gud viser oss ting. Så han sier, han forteller her i kapittel 1 fra vers 4, hvor han beskriver: «Og jeg så og se et stormvær kom fra nord, en stor sky med stadig flammende ild. En strålende glans omgav den, og midt i den, midt i ilden, viste det seg noe som så ut som blankt metall. Midt i ilden viste det seg noe som lignet fire livsvesener. Slik så de ut, de hadde et menneskes skikkelse, og hver av dem hadde fire ansikter, og hver av dem fire vinger. Deres ben var rette, og føttene var som kloven på en kalv. De blinket som skinnende kobber. De hadde menneskehender under vingene, på alle fire sider, og alle fire hadde ansikter og vinger. Deres vinger rørte ved hverandre. De vendte seg ikke når de gikk. Hvert av dem gikk rett fram.» Og så beskriver han hvordan disse ansiktene ser ut. Og så kan vi gå ned i vers 13. «Livsvesenets utseende var likt glør, som brant som fakler. Ilden for omkring mellom livsvesenet. Den hadde en strålende glans, og det gikk lyn ut av ilden.» Snakker vi om Guds nærvær? Du må gjerne lese alt det her for deg selv, bare notere at du skal lese alt i sammenheng. Men vi kan ta fra vers 26. Ja. «Over velvingen som var over deres hode, var det noe som så ut til å være safirsten, og som lignet en trone. Og på det som lignet en trone...» Gud er ubeskrivelig, skjønner du? «Og på det som lignet en trone, var det en skikkelse som et menneske å se til. Fra det som syntes å være hoftene oppover, så jeg noe som lignet blankt metall, som ild å se til, med en ring av lys omkring. Fra det som syntes å være hoftene og nedover, så jeg noe som lignet ild. Den var omgitt av strålende glans, som synet av buen i skyen på en regnværsdag. Slik var synet av glansen rundt omkring. Slik så Herrens herlighet ut, slik den viste seg for meg. Og da jeg så det, falt jeg på mitt ansikt, og jeg hørte røsten av en som talte.» Guds nærvær. Det er et uttrykk som vi har brukt opp, og vi bruker det i alt mulig, men dette er Guds nærvær. Dette er når Gud kommer i sin ild og i sitt nærvær, men så enormt at du kan ikke noe annet enn å falle på ditt ansikt, eller på ryggen, eller hvor du nå er. Du blir slått over ende av Guds nærvær. Det er mer å lese her, men vi kan bare ta i kapittel 8 også, bare for å ha... sånn at vi ikke bare har lest ett sted. Hvis du lurer på hvem som rørte ved deg i går, så er det han her. Det skjedde i det sjette året, fra vers 1, kapittel 8. «I den sjette måneden, på den femte dagen i måneden, mens jeg satt i mitt hus, og Judas eldste satt foran meg, at Herrens hånd kom over meg der. Og jeg så og se. Det var noe som var en ild å se til. Fra det som var å se av hans hofter og nedover, var alt som ild.
Og fra hans hofter og oppover var det som en glans å se til, som skinnet av blankt metall. Han rakte ut noe som lignet en hånd og tok meg ved en lokk av håret på hodet mitt. Og ånden løftet meg opp mellom jorden og himmelen og førte meg i syner fra Gud til Jerusalem, og så videre, og så videre. Dette er den hellige ånd. Dette er Guds nærvær. Dette er han som har sagt han skal bygge menigheten. Han som Jesus sa, jeg skal sende ham til dere. For at dere skal få kraft i det den hellige ånd kommer over dere. For at dere skal være mine vitner. Det er ikke noe hvem som helst som har flyttet inn. Det er ikke noe hvem som helst som inviterer deg til å leve et liv i kraft. Med dette i minnet av hvem han egentlig er. At han er midt iblant oss. Med det i minnet, så må du vite at han er på din side. Han er ikke der for å rive av deg håret. Han er ikke der for å komme med dom og brenne deg opp og fordømme deg. Han kommer, denne kjærligheten, det er en sånn, den betegnes som ild. Det er Guds brennende kjærlighet som bare kommer og møter deg med et sånt hav hvor det ikke er noen fordømmelse. Det er betingelsesløst, det er ren nåde, men det er en hellighet over det som gjør at du kan ikke fortjene det på noe som helst vis. Du kan ikke gjøre deg fortjent til det, du kan ikke be deg til det, gråte deg til det, lese Bibel til det. Du må bare ta det imot. For det er helt gratis, men for å ta imot, så må du tro at det faktisk er sånn som Bibelen sier. Denne samme kraften, jeg spurte sist vi var her samlet før jul, har Gud forandret seg? Eller er han den samme? Han blir beskrivet som den Gud som åpenbarer seg i ild, ved sitt nærvær. Et par skriftsteder til, du klarer det. Andre Mosebok. Nå er vi tilbake dit. Kapittel 40. Tror jeg. Takk, Jesus. Her er de altså laget til et sted hvor de skal ha gudstjeneste. For deg som ikke er kjent med disse tingene, så kan jeg ikke begynne å forklare det her. Men det er altså laget da et tempel, eller et sted hvor arken er, hvor det er mye sånn forskjellig. Hvor de har gjort alle ting, lagt til rette for at Guds nærvær skulle komme, utifra det som Gud selv hadde forordnet, at det skulle være med detaljer. Og så står det da i 2. Mosebok 40, og fra vers 34, at når de hadde gjort alt riktig, slik fullendte Moses verket, står det i verset før. Så står det, da dekket skyen sammenkomstens telt, og Herrens herlighet fylte tabernaklet. Og hva var konsekvensen av det når Guds nærvær, Guds herlighet kom? Moses, han som var vant til å være sammen med Gud i ild, og vært oppe på fjellet i 40 dager og 40 netter og sammen med Gud. Men så Moses kunne ikke gå inn i sammenkomstens telt, fordi skyen hvilte på det, og Herrens herlighet fylte tabernaklet. Når skyen løftet seg fra tabernaklet, brøt Israels barn opp, og slik gjorde de på alle sine reiser. Men når skyen ikke løftet seg, brøt de ikke opp, men de ventet til den dagen når den løftet seg igjen. For Herrens sky lå over tabernaklet om dagen, og om natten lyste den som ild for alle Israels barns øyne på alle deres reiser. Og skal du få ett til, så skal jeg gi meg med disse der, ja, kanskje to da. Krønikerne. Ja da. Skal vi bruke sverdet, så skal vi bruke sverdet. Andre krøniker, kapittel 5. Andre krøniker, det sier da at da skjønner du at det er to krønikerbøker. Mm.
tror vi skal hoppe over akkurat den, eller vent litt nå. Jo, nei, vi tar det. Her er det igjen dette her med tempelet. Altså, kan du si, Bibelen sier i Nytestamentet at du er et tempel for den hellige ånd. Din kropp, du er Guds hus. Du er et tempel for den hellige ånd. Så her må du huske på det at dette her er normalt. Når du har gudstjeneste, så har du gudstjeneste i ditt eget hus. I deg. Inni deg. Og der står det igjen at det var masse forskjellig som skjedde. Forskjellige ting og tang. Vi kan lese ifra... Ja, vi kan jo godt ta med litt musikk. Andre krøniken 5 fra vers 13. Og trompetblåserne og sangerne, vi mangler trompeter her, dere. Ja. Og alle som en på en gang stemte i for å love og prise Herren, og de lot trompetene og symbolene og de andre musikkinstrumentene klinge, og lovet Herren fordi han er god, og hans miskunnhet varer til evig tid. Da ble huset Herrens hus, fylt av en sky. Og på grunn av skyen, kunne prestene ikke bli stående og gjøre tjeneste for Herrens herlighet fylte Guds hus. Hvis du lurer på hvorfor folk er litt mo i kneet her og faller, så er det fordi når Herrens herlighet fyller huset deres, så klarer de ikke å bli stående. Fordi det er en sånn kraft ifra himmelen. Og det er normalt, og hvis du stritter imot, så bør du ta og omvende deg fra stoltheten din. Så bare går vi litt fram til kapittel 7, så skal jeg gi meg. Nesten. Skjønner du, det er viktig at du vet hva Bibelen sier om disse tingene, fordi at folk er nysgjerrige på det her. Og de går til deg for å si, fortell, hva er det? Er det Gud? Og da må du faktisk kunne fortelle dem, ja, vet du hva, skal jeg vise deg her? Det står der, og det står der, og det står der. Du skal ikke si, nei, vi ringer Solfrid. Det går ikke. Du får fortelle hva som egentlig Bibelen sier om disse tingene. For dette skal du egentlig vite når du skal være kjent med Gud. Sant? Kapittel 7, vers 1. Da Salomo hadde endt sin bønn, salte ild ned fra himmelen og fortærte brennoffere og slakteoffrene, og Herrens herlighet fylte huset. Og prestene kunne ikke gå inn i Herrens hus, for Herrens herlighet fylte Herrens hus. Alle Israels barn så hvordan ilden falt, og Herrens herlighet kom over huset. Da kastet de seg ned på gulvet med ansiktet mot jorden, og tilba og lovet Herren, fordi han er god, og hans miskunnhet varer til evig tid. Amen. Jeg fant noe jeg er jo glad i å bruke internett, så jeg liker å google. Og så fant jeg noe som bare fanget oppmerksomheten min. Så jeg skrev ned hva det sto der. Og i denne her så sto det full storm innendørs. Spørsmålstegn. Flammer som slår opp av hodet på folk uten at håret tar fyr. Spørsmålstegn. Er det en typisk norsk gudstjeneste? Har du vært på mange sånne? Sant? Ja, dere vet, det er flere der som vet hvor vi skal enn nå. Apostlenes gjerninger. Apostlenes gjerninger heter det på dansk. Vi kan godt slå opp. Det er bare så utrolig sterkt å lese hva det egentlig står, så ikke vi bare siterer og ordner. Apostlenes gjerninger. Igjen og igjen kommer vi tilbake til hvordan det første møtet var. Det første gudstjenesten. Den aller første gudstjenesten. Når Guds folk var samlet. Apostlenes gjerninger 2. Dette var på pinsefestens dag. Den eksisterte faktisk før pinseilden falt. Hvis du lurte på det. Pinsefestens dag, det var jo en jødisk høytid. Så står det da. Og da pinsefestens dag var kommet, var de alle samlet på samme sted. Og da må jeg jo gjengi det jeg pleier å si. Det sies at de var 120. Det var ikke bare de 12 apostlene. Det var 120 som var samlet der, som de regner med. Det, i hvert fall sånn tolker de det. Det var i hvert fall ikke noe mindre enn 120 stykker der.
For noen sier at ja, disse tingene var jo kun for apostlene. Det var jo bare apostlene som mottok det her til kraft. Ja, sant? Det er jo bare tull. Altså, var det 120 apostler på det stedet? Nei. Det var kvinner, det var barn, det var tiggere, det var prester, det var sikkert professorer, det var alle slags. 120 stykker var samlet, minst, på samme sted. Første kirkemøte. Herlig. Ja. Hva skjedde der? Jo, da kom det med ett en lyd fra himlen, som når et veldig stormvær farer fram, og fylte nesten første rad. Hele huset. Takk. Hele huset. Fylte hele huset. De satt på et rom. De satt på øvre salen. Det var mer rom i det huset der, var det ikke det? Ja. Fylte hele huset. Kan tenke deg hun som sto i oppvasken ble overrasket. Fylte hele huset. Altså dette stormværet. Jeg vet ikke når de som holdt på ute i de andre rommene i dette huset, hvordan de hadde det. Plutselig så blåser det, og det er masse lyd og greier. Hva skjer her? Det er full storm innendørs. Men du vet at disse troende som var samlet, de hadde lest skriftrullene. De hadde lest Gamle Testamentet. De visste at det her hadde noe med noe hellig og hadde noe med Gud å gjøre. For dette kjente de igjen fra de gamle skriftene. Hvordan Gud åpenbarte seg med torden og lyn og med ild og med kraft og med masse bråk. Så det fylte altså da hele huset der de satt. Det var godt ikke være høyblokk. Og så, og det viste seg for dem tunger like som av ild, som delte seg og satte seg på hver enkelt av dem. Der er det her, ikke sant? Flammer som slår opp av hodet på folk uten at håret tar fyr. Jeg vet ikke hvor mye du har sett av det på de møtene du har vært på. Har du sett mye av det? Nei. Ikke jeg heller, men jeg vil ha det. Jeg vil ha det, fordi det er Guds standard. Den som søker, den som leter. Jeg vil ha Gud på møtene, jeg orker ikke bare finne på ting, jeg har andre ting å gjøre. Hvis ikke Gud kommer, så gidder ikke jeg være på noen møte, for det er jo derfor vi er samlet om ham. Og Gud gjorde ikke forskjell heller, det var ikke sånn at, nei, vet du hva, hun Petra på tredje rad, hun, nei, jeg vet ikke helt om hun er i orden, så, ja, så jeg tror ikke hun får noe ild, nei. Og så kan du si, og det er barnet som sitter der, nei, og mindreårig, nei, jeg kan ikke få noe ild. Nei, det går jo absolutt ikke. Og du er for kort, og du er for lang, og nei, du har ikke fasta lenger nok, og du har ikke bedt nok. Nei, alle sammen. Alle sammen fikk ild. Alle sammen. Så ilden kom først. Og så står det, da ble de alle fylt med den hellige ånd. Og de begynte å tale i andre tunger. Selv om ikke du liker det, så gjorde de det. Alt ettersom ånden ga dem å tale. Og jeg tenker, dette er normalen. Dette er normalen. Og hvis du leser noe kirkehistorie, hvis du leser noe vekkelseshistorie, så vil du faktisk finne disse tingene ganske nylig. At det faktisk folk har vært nødt til å rykke ut med brandbiler, fordi at de har trodd at det har brent i bygninger hvor folk har sittet og bedt. De har sett ild over taket. De har sett liksom, røyk og ild og greier. Og de har jo kommet av med brannbiler og hivd seg inn døra, ikke sant? Og skal, hvor er det brann? Du vet jo hvordan de er. Og så har det ikke vært noen ting. Det har ikke lukta røyk engang. Og de er sånn, hva skjer her? Og der har jo folk har sittet og bare, hæ? Jeg får bli med på møte da. Det er jo en fin måte å tilkalle seg folk. Dette er ikke bare noe som har skjedd i Bibelen. Dette er noe som skjer, og som vi kan forvente i dag, at vi skal strekke oss ut etter det, den standarden, at Gud må få lov til å komme med sitt nærvær på en sånn måte, at det faktisk det skjer noe med mer enn oss. For det som skjedde her var jo det at, jeg kan jo ikke ta den historien, men det som da skjedde, det var jo det at disse, de klarte ikke å sitte inne på bønnemøtet lenger. Det var sånn,
Nei, nå orker jeg ikke sitte her. Jeg må ut og fortelle. Jeg må ut og fortelle. Så de rant jo mer eller mindre ut av det bygget der, og begynte å fortelle, og begynte å snakke med folk, og begynte å dele evangeliet om Jesus. Det var jo det, for de klarte ikke, fordi at de var så fylt av Gud, at de var ikke redde for noen ting. De var ikke redde for konsekvensene, ingenting. De bare fortsatte bare tale ut. Det var ikke sånn, nei, vet du, hva tror du frøken Hansen sier, hvis jeg kommer og begynner å hviske navnet Jesus, jeg bør helst snakke litt kanskje bare om Gud, for det er litt mer trygt. De fantes ikke redde. Det brant vekk all frykt og alle disse tingene. Når du blir fylt med den hellige ånd og ild, så er du ikke redd lenger. Den fullkomne kjærligheten driver frykten ut. Du blir faktisk som om du skulle virkelig være full. Jeg håper, altså, kan du si, jeg håper de fleste av dere kunne ha vært fullt på den hellige ånd. Men de som har opplevd noe mer enn det, vet at man mister en del hemninger. Og når du blir veldig fylt av den hellige ånd, så glemmer du alle hemninger. Da glemmer du alt. Jeg har en stor tendens til at jeg elsker alle veldig. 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 Og det kan være ganske irriterende når jeg begynner det med at jeg er så glad i deg. Jeg er så glad i deg. Så hvis jeg blir veldig klengete, så får du tilgi meg. Ikke sant? Det er noe med dette her med at Vi må stå på det som er egentlig grunnvollen vår. Når Guds nærvær kommer, så skjer det ting. Og disse menneskene, de ble ikke bare fylt av den hellige ånd, og halleluja, så hadde de et vitnemøte 20 år etter, og jeg husker den gang da jeg dere. De ble fylt med den hellige ånd, de gikk ut på gater og streder, de forkynte evangeliet, og det som skjedde, det var at tusenvis av mennesker ble frelst, ble døpt. Tusener på tusener opplevde helbredelser så mange år etter. Det er jo veldig, veldig lenge siden. Og i dag så er det millioner av mennesker som opplever det her. Utifra at Gud fikk lov å fylle noen få. Trengte ikke flere enn dem. Gjorde ikke det. Trenger vi den hellige ånd? Mm. Vi gjør det. Og det står faktisk det at det står om Jesus, at Johannes han sier at Jesus er den som døper i den hellige ånd og ild. Det står at det skal faktisk bli fylt eller bli døpt, altså nedsenket. Altså ordet dåp betyr jo egentlig da på gresk, så betyr det betyr faktisk å neddykke. Eller å dyppe ned i noe. Og det er sånn så på en måte, hvis du dypper noe ned i noe, så blir det på en måte, det blir preget og blir likedannet med det som det dyppes ned i. Sant? Og hvis du da dyppes ned i Kristus, hvem ligner du på da? Kristus! Og hva gjorde han? Han gikk rundt og gjorde vel og helbredet alle som var syke og alle som var undertrykt og alt det der. Hva gjorde han? Ja. Det betyr at du blir likedannet og identifisert med noe eller noen. Det å bli fullt neddykket i Gud. Og det å, kan du si, altså vi snakker om dåp i vann, og vi som pleier, har stort sett den såkalte pinselæra, vi bruker jo den med at vi døper i vann på den måten, at man begraves totalt med Kristus. For jeg liker ikke begravelser med hender og føtter på utsida. Jeg synes det blir litt rart på kirkegården. For vi blir begravet med Kristus. Jeg var i begravelse på tirsdag, jeg tror jeg er veldig glad for at det skal jeg ikke snakke om engang, men i hvert fall begravet med Kristus. Og det her noe med det at når du da blir døpt i hellig ånd og døpt i ild, så blir du nedsenket i ham. Du blir fullt neddykket. Liksom, du kan ikke bare ha tre dråper i huet da, det kiler godt, men det er liksom ikke helt der. Jeg vil ha den der skikkelig, hvor jeg drukner i Gud. Hvor han overtar, hvor jeg bare døpes og nedsenkes i et annet element på en sånn måte at han preger meg. Ikke jeg preger han, men han preger meg. Og det er så vesentlig, hvis du ikke har opplevd dåpen i den hellige ånd og ild, så må du gjøre som vi snakket om i går, du må søke. Og du må se til å bli ikledd denne kraften ifra det høye. Fordi at ellers så er det faktisk ganske tungt å være en kristen. Jeg hadde ikke holdt ut, ja. Rett og slett. Jeg synes det er fryktelig slitsomt å være kristen. Jeg synes det er vanskelig å være kristen, ja. Men å være en etterfølger av Jesus, det er ikke noe problem. Ikke så lenge jeg har denne her. Og nå har jeg snakket lenge.
Vet du, først du putter på en femmer, vet du, så er jeg jo... Og det er jo... hvis jeg gjør sånn, så ser det ut som jeg snart er ferdig. Flere av dere vet for det meste at jeg hadde en vanvittig opplevelse her. Jeg skal ikke fortelle hele den, for det er noen sånn, nå begynner jeg på den igjen. Ja, det var en markerende dag for meg, fordi at jeg var døpt i den hellige ånd. Jeg ble frelst for 19,5 år siden. Jeg opplevde Jesus. Jeg opplevde tre dråper i hodet, holdt jeg på å si, og gikk over ende. Jeg kjente den hellige ånd. Jeg ble fylt med den hellige ånd. Jeg talte i tunger. Jeg kom med, altså jeg fungerte i nådegaver. Jeg ba for syke. Alle disse tingene skjedde. Jeg synes egentlig, og når jeg leste Bibelen, så var den veldig levende for meg. Og jeg kjente jo da. Og jeg tenkte, ja, jeg døpte den hellige ånd og alt det her. Men inni meg så var det noe som tenkte, er dette alt? Liksom, det står at jeg skal få kraft. Og det var liksom sånn, ja, jeg synes liksom, jeg tenkte, det må jo være litt mer når det er Gud, liksom. Men så tenkte jeg, ja, det sier jo at du har jo alt til Kristus, så da har jeg det vel da. Så du kan ikke begynne å be om noe mer. Jeg hadde jo hatt min opplevelse og ferdig med det. Og det var ingen som fortalte meg at det var mer. Det var ingen som underviste meg med skriften på det at det faktisk så har det noe mer at dette er en vandring. Og jeg underviste jo selv om å bli døpt med en hellig ånd. Og jeg underviste også om å bli fylt, altså bli atterfylt. Bli fylt altså igjen og igjen og igjen. At det ikke bare er en engangsopplevelse, men at du faktisk skal drikke jevnlig av den hellige ånd. Men så var det dette her med at det sto det med ild. Jeg tenkte, ild, det har jeg ikke merket noe til. Så det var noe i meg som dro, og det var dette som jeg snakket om i går, akkurat som Gud skjulte seg for meg. For at jeg skulle strekkes lengre ut og bare ta tak i at det må være noe mer, det må være noe mer. Så i mitt bønneliv så strakk jeg meg og strakk jeg meg. Og plutselig en dag så var det min dag. Og da strakk jeg meg såpass mye at jeg forstrakk meg alt det på siden. Det var ikke langt unna i hvert fall. For da hadde jeg liksom, da hadde jeg søkt og tenkt og vært liksom, jeg tenkte, man holder jo fasaden, ikke sant? Ja, da er jeg kristen, og ja, da jeg kan lese Bibelen, og ja, da jeg ber for syke og alt dette her. Og det skjedde jo ting, folk ble jo helbredet av alt dette her. Men det var dette her med at det alltid er noe mer. Og da opplevde jeg det at det, på det tidspunktet så stilte jeg meg innenfor Gud. Han og meg. Han og meg. Og det var folk, og det var på dette stedet her. Og det var folk rundt meg som faktisk skjønte, de hørte fra den hellige ånd. Ikke rør. Ikke ta på, ikke be fra, ikke rør. Nå er det, altså som jeg sier, game on. Nå var det sånn, ok, det var sånn, nå. Og det jeg opplevde da, når Guds nærvær kom og fylte meg da, kunne ikke sammenlignes med noe av det andre. Kunne ikke sammenlignes. Altså endringen, på det ene møte som jeg hadde med han her, rett og slett baki der, det er litt farlig omtrent sånn cirka der hvor han rene står bort ved døra. Det har heldigvis ikke noe med geografi å gjøre. Men i hvert fall, det er så mye mer. Og gjennom det så har jeg merket hvordan Guds kraft har bare økt, og jeg kjenner at jeg endres. Min kjærlighet til Jesus er helt annerledes. Min måte å gå med han på er annerledes. Men det var jo ikke det at, ja da, ikke sant, 22. mars i 2014, da hadde jeg mitt gjennombrudd, og det var det. Skal jeg stå og vitne om det i... Ja, ikke sant? Halleluja, jeg husker den gang da. Ja. Nei, det er sikkert kjempefint det, men likevel så har etter det, så har jeg bare, fordi at et problem er jo det at når du har møtt Gud og har smakt Gud, så har du lyst på mer. Så ergo, så det har drivet meg til å søke enda mer, enda dypere i å kjenne han. Tegn, under og mirakler, helt nydelig. Men det kan ikke slå å kjenne han. Å kjenne Gud, å kjenne pusten hans, kjenne han berører deg, kjenne han bare kommer med visdom, kjenne hvordan han bare viser ting i Bibelen, hvordan han snakker, hvordan han oppmuntrer og støtter og backer. Du kan på en måte bare være alene, trenger ikke å være på noe hellig halleluja-møte, og du bare hører at han bare kommer, og bare kommer med sitt liv, og bare er til stede, og gir styrke og kraft, og det der å kunne kjenne han, og kjenne hans nærvær, det er ingenting som kan erstatte det.
Og gjennom det så det sånn at jeg blir styrket til å gå ut. Og jeg får panikk hvis jeg ikke får det der. For jeg vet at jeg kan ikke gjøre noe som helst uten at jeg har vært sammen med han, uten at jeg kjenner og vet at altså, han går jo ikke noe sted. Men dette her med å være fylt, og hvis du kjenner at det tørt, og du kjenner at du begynner å, liksom, å bli litt rann. Hvis jeg kjenner at det litt mye solfritt, så tenker jeg det eneste som hjelper her, det å bli fylt av den hellige ånd. Det det eneste som hjelper. Når solfri prøver å stikke huet fram, og hva med meg, og hva med meg, og vi, alt dette greiene vi holder på med. Ja, det eneste løsningen, det å bli fylt av den hellige ånd. For da vandrer jeg i takt med han. Han den Gud som svarer med ild. Han den Gud som svarer med ild. Han den Gud som kommer til å sette mennesker i frihet. Han den Gud som berørte mammaen min på en så kraftig måte at hun ble totalt løst ifra alkohol og piller. Han brant opp alle lenker og bånd i livet hennes så ekstremt at hun var aldri mer den samme. Han den som mektig til bare å sette fyr på alt det skrotet du har. Og gjøre noe nytt. Vet du, gamle dager når de hadde disse her åkrene, disse jordene hvor de hadde blomsterenger og sånne ting. De var nødt til å svia innimellom for at det skulle kunne gå, at det kunne vokse skikkelig. Det noe med det. En skikkelig brand, det sørger for at ting vokser. Har det blitt langt møte på det? Jeg kjenner Guds nærvær veldig kraftig her. Jeg vet ikke om du kjenner det, men det handler egentlig ikke så veldig mye om hva vi føler og kjenner, men han vil gjerne at du skal oppleve det. Og måten, altså noen kan bare være at, at de kjenner en enorm fred. At du bare kjenner at de har fred, de, liksom bare den her overveldende freden som de normalt sett ikke der. De kan kjenne på en glede. De kan kjenne på veldig mange forskjellige ting og tang, men når han kommer med ild, så kjenner du det. Når han kommer med ild, så kjenner du det, da blir det varmt. Da blir det veldig varmt. Og jeg vet ikke om du redd for ild, men jeg vet du trenger det. For å være en brennende kristen. Det går ikke an å være en brennende kristen hvis ikke du har blitt satt fyr på. Og du skal være en sånn brennende som ikke brenner opp, sånn som tornebusken. Men du skal vite at det her handler om hellighet. Det handler om at han hellig, han rein. Han skal ha all ære, all oppmerksomhet. Det han det handler om, det han du skal tilbringe evigheten med. Det han vi samles om. Det bare han og hans herlighet og hans godhet og hans nærvær som gjelder. Det ikke noe annet. Så når du nå går over i den delen, så har blikket festet på han. Ikke på den som ber for deg. Ikke på den som, altså ja, Gud bruker mennesker. Det meningen at han bruker mennesker. Men vi har feil og mangler. Vi gjør forskjellige ting. Den eneste kilden du skal putte det sugerøret ditt oppi, det Jesus. I navnet Jesus. Og så det kun for at Gud skal bli æret. Det Gud som skal æret. Det skal ikke være liksom, å, vet du hva, jeg var i Ballangen, så har du din dato. Da, hvilken dato var det i dag også? Hva var det vi fant ut? Det 23. Det 23 i dag? Så begynner du å krysse av det. Ja, da hadde jeg et størt møte med en helge. 24. Ja. Men altså, du må gjerne gjøre det, men altså, dette her, det handler om dette her, om at det Gud, det Jesus, det han det handler om. Og gjennom det så vil du oppleve at han åpner øya dine, så du virkelig ser ham sånn som han virkelig Og når du ser ham, han det vakreste. Han altså så vidunderlig skjønn. Han altså et lite glimt av ham. Det ikke noe som vakrere enn å se ham. Å se Gud i sin herlighet. Han ikke sånn lille Jesus i krybba eller noe sånt noe greier. Han kraftig, det står i åpenbaringsboken. Han øyne som ildsluer.
Han er bare nydelig. Han er bare så kraft. Han er så sterk. Han er så vanvittig. Han er, altså det finnes ikke norske ord til å beskrive det. Det er derfor jeg har tatt over tungetalen, for jeg synes det er mye lettere å beskrive det. Det er det tungetalen er til. Når vi ikke klarer å uttrykke noen ting selv, så kommer ånden oss til hjelp. Og så bare ber vi ut det som vi kjenner, så snakker vi rett til Guds hjerte. Så når du kommer til forbønn nå, eller når du setter deg i forbønn, eller hva du gjør for noe, bare søk ham. Og så kan vi be for og med hverandre. Vi kan hjelpe hverandre. Stå sammen i tro. Det to og tre blir enige om å be om det skal vi få og alt det her. Men du trenger denne erfaringen med Gud for det som kommer. For vi vet det er siste tider. Vi vet at tida renner ut. Og du trenger det. Rett og slett. Amen. Takk, Jesus. Er du klar for å søke Gud? Takk, Jesus, for at du er levende. Du er midt iblant oss, og du er enda mer opptatt av at vi skal møte deg enn vi er. Takk, Jesus, at du ønsker å åpenbare deg og vise deg som den du virkelig er. Så jeg ber om at du skal bare gjøre det nå, at du skal la oss få lov å se nye sider av deg. At vi skal bli kjent med deg inn på dybdene av hjertet ditt. Takk, Herre, at du skal la deg finne. Takk at denne dagen skal være den dagen da lenkene brast. Denne dagen skal være den dagen da angsten forsvant, eller diagnosen, uansett hva slags det var for noe. Denne dagen skal være den dagen da vi sier at sannelig, Herrens ånd var midt iblant oss. Gud, gjør akkurat som du vil. I hvert fall med meg. Så får de resten ta den bønna for seg. Men Hellige Ånd, jeg overlater totalt alt sammen til deg, så får du bare overta resten av dagen også. Vi er så avhengig av deg. Så kom til Jesus. I Jesu navn. Amen.